er det slik at vi fra regjeringens side er opptatt av å komme til bunns i den såkalte Tolga-saken. Vi har gjennom VG blitt kjent med denne saken. Vi oppfatter at det er avdekket veldig alvorlige forhold, og vi er opptatt av å komme til bunns i den. Det gjør vi gjennom de faglige tilsynsmyndigheter som vi har, nemlig gjennom helsetilsyn, gjennom sivilrettsforvaltning og fylkesmannen, som har et ansvar for lovlighetsoppfølging av kommunene. Så vi kommer til å be fylkesmannen i Hordaland om å føre en lovlighetskontroll med Tolga, men også å koordinere arbeidet mellom de tre instansene. Fordi vi ønsker å få en samlet rapport og gjennomgang av saken. Fylkesmannen kommer også til å bli bedt om å undersøke hvorvidt det er grunn til å tro at dette er noe som også kan ha foregått eller foregå andre steder. Det skal vi gjøre gjennom stikkprøver via fylkeslegen, slik at vi ser til at kommunene oppgir korrekte kriterier med tanke på PU-kriteriet. Det handler jo om diagnose og hjelp til de som trenger det. Dette skal meldes inn. Det er i dag et kontrollsystem ved hjelp av kommunerevisjon, men vi må altså undersøke om det er grunn til å gjøre en enda større gjennomgang. Det må vi komme tilbake til når vi får rapporten fra fylkesmannen i Hordaland. Vil du, Bent, si noe? Ja, helsetilsynet har jo selv begynt å se på denne saken, og på bakgrunn av det så vil vi også gi oppdrag til helsetilsynet, sånn at deres arbeid inngår i det koordinerte arbeidet som fylkesmannen i Hordaland nå får gjøre, sånn at dette også inngår i den samlede rapporten. I tillegg så vil jeg gi også helsedirektoratet et oppdrag om å gå gjennom dagens praktisering knyttet til diagnostisering. Der er det jo en felles oppfatning i tjenesten at det som er god praksis er at denne type diagnostisering foregår i spesialisthelsetjenesten. Men det er jo ting som tyder på at her også kan det være ulik praksis. Derfor vil Helsedirektoratet gå igjennom dette og eventuelt se behovet for å lage nasjonale retningslinjer på det området. Ja, så det som tilhører Justisdepartementet, Statens sivilrettsforvaltning, det vil si vergemålbiten av dette. Ikke diagnosene, men vergemål, om du kan ta noen fra den beslutningsmyndigheten mot sin vilje. Det skal i utgangspunktet i Norge være veldig, veldig vanskelig, og skal i utgangspunktet ikke skje. Nå har jo disse sakene vært for Statens sivilrettsforvaltning, og de har jo underkjent fylkesmannsvedtak, men jeg synes det er likevel grunn til å gå gjennom både regelverk, praksis og prosedyre når slike anker kommer inn for Statens sivilrettsforvaltning. Vurderer dere nå å gjøre hele ordningen, altså hele støtteordningen som sånn? Nei, vi har ikke grunnlag for å gjøre det nå, men det vil vi jo måtte vurdere når vi får en rapport fra fylkesmannen i Hordaland. Når vi får den, det vet vi heller ikke. Man skal bruke så mye tid som man trenger for å gjøre faglig godt arbeid, men ikke lengre tid. Og vi kommer til å be om at vi innen 29. oktober får et svar på hvor lang tid man vil trenge for å gjøre den nødvendige gjennomgangen på de tre feltene som jeg nå har sagt. Hva konkret vil du ha svar på? Ja, vi vil jo selvfølgelig ha svar på hva som har skjedd, hva Tolga kommune har gjort, forholdet til diagnosesetting og når det gjelder vergemål. Så dette er tre ulike aspekter, i tillegg til at vi altså da trenger å gjøre stikkprøver andre steder i landet, andre kommuner, for å se om dette er noe som er grunn til å gå enda grunnligere igjennom. Er det grunn til å tro at det er flere saker? Har du grunn til å tro at det er andre i Norge som har opplevd det samme som rørende kommune? Vi vet ikke det. Vi har riktig nok, tror jeg, vi alle har fått noen enkelthenvendelser etter de oppslagene som har vært, men vi har ikke noen grunn til å tro noe som helst. Vi trenger en gjennomgang, og vi trenger faktabasert kunnskap for å vite hva vi skal gjøre videre. Men har dere fått ansvar for det som har skjedd? Ja, det er det jo alt for tidlig å si. Hele poenget med å be om en gjennomgang av de tre faginstansene er jo nettopp å få et grunnlag for å gjøre en vurdering videre. Har dere fått informasjon som ikke er kjent for offentligheten ennå, som bringer et enda større alvor over saken? Nei, vi fikk en redegjørelse fra fylkesmannen i Hedmark på fredag. Den redegjørelsen skal være offentliggjort, så vidt jeg vet. Snart. Vi har sittet inne i møte, og den vil bli offentlig. Fylkesmannen ber selv om en uhildet gjennomgang av dette, i likhet med ordføreren og altså regjeringen. Hva er det han konkluderer med da, som gjør at dere går til denne granskingen?
Vi ønsker en gjennomgang basert på det vi har sett fremkomme i mediene, og basert på den redegjørelsen vi fikk på fredag, hvor også fylkesmannen mener at det er grunn for å gjøre en uhildet gjennomgang. Hvilke feil kan ikke slå fast har skjedd allerede? Ja, vi kan jo slå fast at noen har fått en diagnose de ikke skulle hatt, noen har fått midler de ikke skulle hatt, og noen satt under vergemål som de ikke skulle vært satt under. Så der har det skjedd mange feil, og det er derfor vi sier at denne saken er veldig alvorlig. Hvilke konsekvenser kan vi vente oss? Dere har ikke ført tilsyn med denne ordningen på 9 år, denne ordningen som gir kommuner ekstra inntekter for psykisk utviklingshemmet. Hvorfor ikke? Det et tillitsbasert system, og vi har jo mange kriterier som basert på blant annet diagnosesetting. Innen helseforetakene så dette helt vanlig. Nå har vi også fått en grunnlag til å gå dette nøyere i sømmene, og da gjør vi det. Vara, når det gjelder vergemål, hvor fornøyd er du med fylkesmann Hedmark sitt arbeid i denne saken? Nei, dette er jo det vi skal se på, så Statens sivilrettsforvaltning vil jo se på det også. Og det, men det er jo klart at når man har underkjent vedtakene, så sier jo det litt. Men det vi er på jakt etter her, det er jo ikke bare den enkeltsaken, men det er også noe i system og prosedyrer som det er verdt å se nærmere på. Hvordan skal dere finne ut av det? Nei, nå gransker vi denne saken først, og så lærer man av den. Og dette er jo en sak som skal granskes på 3 fronter, altså innenfor vergemål, innenfor helse og innenfor kommuneøkonomi. Nå i forrige uke så opphevet fylkesmannen i Hedmark et vergemål, blant annet basert på et TV-opptak, et innslag på Dagsrevyen. Hva synes du om en sånn saksbehandling? Nei, altså, vi vet hvordan saksbehandlingen skal være, og det er at i utgangspunktet så skal ikke verge, så skal ikke folk ta fra myndigheten mot sin egen vilje. Det å overgi verget til en annen skal være en frivillig ordning, og det skal sitte veldig, veldig langt inne, og det krever veldig god dokumentasjon for å kunne gjøre det. I dette tilfellet her så har jo noen klaget saken inn til Statens sivilrettsforvaltning, og det tror jeg det er riktig å gjøre hvis man føler at man er blitt utsatt for en ting som man ikke skal bli utsatt, da skal man klage. Mela, du konkluderer allerede med at det har skjedd feil. Hvilke konsekvenser vil det få for de involverte? Ja, nå får vi ta ett skritt av gangen. Nå skal vi også ha en grundig gjennomgang. 3 ulike instanser. Vi skal samle det i en rapport, og så skal vi gå gjennom den rapporten når den tid kommer, før vi konkluderer med noe som helst. Haster ikke litt å få på plass noen konsekvenser i den saken, så alvorlig som det er? Jo, men vi må altså først vite konkret hva som har skjedd, hvorfor det har skjedd, for å vite hva vi skal iverksette. Vi synes dette er veldig alvorlig, derfor setter vi i gang denne gjennomgangen, og vi håper å få en rapport så fort som det er faglig forsvarlig. Ja, hvor lang tid kan det ta før det kommer konkrete tiltak? Ja, det må vi avvente hva de 3 instansene sier. Vi kommer til å be om en tilbakemelding så raskt som mulig, og senest inn 29. oktober. Ordninger med overføringer for psykisk utviklingshemmede, hvordan vil du kontrollere hvordan den fungerer? Det er jo slik at det er en kontrollmekanisme i dag. Kommunerevisjonen skal sikre at de personene dette handler om, personer over 16 år, har en diagnose og mottar hjelp fra kommunen. Spørsmålet er jo, er dette et system som misbrukes? Det skal vi finne ut av. På hvilken måte? Ja, vi har til å gjøre stikkprøver rundt om i landet. Skal vi avslutte plenum der, eller? Jeg kan få et siste spørsmål til Høie. Ja. Du understreker jo at diagnoser skal fastsettes i spesialisthelsetjenesten. Mm. Men helsedirektoratet åpner selv for at det holder med legeerklæring. Hva synes du om det? Altså, jeg opplever også at helsedirektoratet er enig i at god praksis tilsier at dette er diagnoser som fastsettes av spesialisthelsetjenesten. Det tror jeg også der er felles oppfatning av om i tjenesten, men nettopp for å vær sikker på at det også er tilfelle og vurdering om det er behov for sterkere føringer knyttet til dette, så kan vi gi et tilleggsoppdrag til helsedirektoratet, i tillegg til det som gir til fylkesmannen i Hedmark og helsetilsynet, som nettopp handler om gjennomgang av diagnostisering og en vurdering av behov for nasjonale faglige retningslinjer knyttet til det. Men ditt eget direktorat har jo åpnet for at det ikke er nødvendig med en utredning i spesialisthelsetjenesten. Nei, de har ikke sagt at det ikke er nødvendig, men det er helt riktig at det er ikke et forbud fra fastlegen å fastsette denne type diagnoser. Men det skal selvfølgelig være faglig forsvarlig. Og det å ikke møte pasienten og sette den type diagnoser er selvfølgelig ikke faglig forsvarlig. Derfor har de også konstatert lovbrudd når det gjelder det punktet der. Men det som er den generelle oppfatningen i tjenesten, som jo er veldig ofte det som er førende for hvordan tjenesten fastsetter diagnoser, det at dette er så alvorlige diagnoser at det er spesialisthelsetjenesten som skal gjøre det. Men nettopp på grunn av at det stiller spørsmålstegn med det, så ber jeg helsedirektoratet gjøre en ekstra jobb på det, og vurdere om det er behov for sterkere føringer knyttet til det.
Monica Mellom, vi er direkte på nyhetskanalen her. Får jeg lov til å spørre deg. Dere setter i gang en undersøkelse, en granskning. Hva er bakgrunnen for det når det gjelder Tolga-saken? Ja, bakgrunnen er det vi har fått opplyst i Tolga-saken, nemlig at hun har fått en diagnose. Thank you. Det var veldig snill. Ja, nei, det gjør ingenting. Det var redd av den, altså. Veldig. Det var veldig bra liv. Ja, så fint.